denne sendingen av Kanal 10 kveld har vi den glede å invitere deg til det siste programmet, den siste episoden som vi har hatt med Charles Hansen om «Nå er nådens tid». Og Charles Hansen, hvis vi skal ta en oppsummering av det vi har snakket om så langt, så har vi jo vært innom på i første program hvordan Guds nåde er åpenbart, og Paulus snakker jo om at det er en husholdningstid, det gikk vi inn på, og ikke minst viktigheten av hvordan lese skriften. Og så var vi innom i programmet etter om at han snakker om en hemmelighet, om menigheten, og at vi er medarvinger. Og disse programmene kan man jo se i etterkant, det kan du ved å gå inn på våre websider se i etterkant. Men hvis vi tar en oppsummering fra forrige program også, Charles, før vi setter i gang med den siste nå. Det som særpreger da denne tid, som er nådens tid, det er at evangeliet forkynnes. Og vi var inne på hva som er evangeliets innhold i det forrige programmet. Og vi var inne på dette at vi nå er vitner for alle folkeslag. Så vi er inne altså i en periode hvor Gud kaller ut sin menighet til frelse, ut av alle folkeslag. Og det som har vært skriftstedet vi har lest fra alle disse nå med dette fire programmene, er fra Efeserne 3, fra vers 1 til 13. Så hvis du tar fram Bibelen, så kan du lese sammen med Charles og meg nå de da 13 første versene i kapittel 3 i Efeserbrevet. Og der begynner jeg. Derfor bøyer jeg mine knær, jeg Paulus, som er blitt Jesu Kristi fange for deres skyld, dere hedninger. Så sant dere har hørt om husholdningsoppdraget med Guds nåde, det som er gitt meg for dere. Ved åpenbaring har han kunngjort for meg mysteriet, slik jeg ovenfor har skrevet med få ord. Når dere leser det, vil dere kjenne at min innsikt i når dere leser det, vil dere kjenne min innsikt i Kristus mysteriet. Det var ikke i tidligere tidsalder gjort kjent for menneskenes barn, slik som det nå er blitt åpenbart for hans hellige apostler og profeter ved ånden. At hedningene er medarvinger, de hører med til legeme, og de har del i løftet Kristus Jesus ved evangeliet. For dette evangelium er jeg blitt tjener i kraft av den Guds nådes gave som er gitt meg ved virksomheten av hans kraft. Til meg, den minste av alle de hellige, ble den nåde gitt å forkynne hedningene evangeliet om Kristi uransakelige rikdom, og å opplyse alle om hvordan husholdningen er med dette mysteriet, som har vært skjult fra evige tider i Gud, han som skapte alt ved Jesus Kristus. Slik skulle Guds mangfoldige visdom nå gjennom menigheten bli kunngjort for maktene og myndighetene i himmelen. Dette var hans forsett fra evige tider, som han fullførte i Kristus Jesus vår Herre. I ham har vi frimodighet, og ved troen på ham har vi adgang med tillit. Derfor ber jeg at dere ikke må tape motet på grunn av de trengsler jeg lider for deres skyld. De er jo en ære for dere. Kjærlighet fra Gud springer like som en kilde klar og ren. I den stille bunn, i den dype grunn, gjemmes livets sedelsten. Smyke til å
kom i Jesu navn. Himlen bringer den jo med. Kjærlighet fra Gud er det store bud, er det eneste jeg vet. Bli kjærlighet, og du har Guds fred, for Guds er kjærlighet. I det siste programmet her i denne serien skal vi da ta for oss i dag tre veldig interessante, spennende temaer. Vi skal snakke om den åndelige maktfaktor, Guds mangefargede visdom, veldig spent på å høre hva som ligger i det, Charles, og så da den kommende tidsalder. Men hvis vi da tar for oss først da den åndelige maktfaktor, for det er litt interessant, for vi ser at det skjer mye rundt omkring i det åndelige som ikke er av Gud, og så kan man miste litt mot det, men jeg tror du skal ta oss med inn i en del ting som viser hva Gud har kalt oss til, da. Det å bli frelst, det er jo noe høyst personlig. Mm. Hver og en av oss må ta imot Jesus Kristus som Herre i livet, og da skjer en ny fødsel. Men i og med den nye fødselen, så sier Guds ord, da føres vi inn i en sammenheng. Vi blir ikke alene. Det er akkurat som når et barn kommer til verden. Det blir ikke overlatt til seg selv. Det kommer inn i en familie. Og vi kommer inn i den familien som heter Guds menighet. Bibelen er tydelig på dette området, at det er faktisk Herren som legger oss til menigheten. Altså ikke at vi melder oss inn i en vanlig forening, men det er et guddommelig verk av Gud. Herren la hver dag dem som lot seg frelse til menigheten, står det i Apostlenes gjerninger kapittel 2. Og det som da skjedde i den første menighet i Jerusalem, det fortsatte når det ble plantet nye menigheter rundt omkring i Romerriket. Og der var jo Paulus veldig aktiv. Han besøkte flere steder, og han var en tid i den greske byen Korint. Og der fortelles det om apostelen at han hver sabbat overbeviste både jøder og grekere, slik at de kom til troen. Så det var mange korintere som kom til troen og lot seg døpe. Og dermed så ble det en Guds menighet i den byen. Jeg plantet, sier Paulus. Det var hans aposteloppgave der i byen, å plante en menighet som bestod av disse som hadde mottatt evangeliet. Så vi er ikke alene som kristne, vi er familiemedlemmer. Vi er Guds husfolk, som det står i Efeserbrevet. Og det var litt interessant det du sa om Paulus, som snakker om jøde, greker og menigheten, at han deler menneskeheten opp i tre kategorier, da. Han gjør faktisk det, for han ikke bare var i Korint, men han skrev jo to brev til den menigheten som vi har i Nytestamentet. Og i 1. Korinterne 10.32 så sier han, vær ikke til anstøt, hverken for jøder eller grekere eller Guds menighet. Så han deler menneskeheten nå i nådens tid, i den perioden vi lever i tre hoveddeler. Enten så er du jøde av fødsel, eller så er du greker av fødsel, eller så er du
opplevd en ny fødsel og lagt til den levende Guds menighet. Og det er jo interessant, for der ligger jo da den åndelige maktfaktoren som sier at det er Gud selv som legger oss til menigheten. En ting er at han nådetiden så er vi frelst, men han går enda lenger. Han setter oss inn i Guds familie. Ja, og da får vi del i noe som er guddommelig. Da har vi ikke lenger bare menneskelig natur. Vi har fått guddommelig natur. Og vi har fått del i Guds herlighet. Ja. Og det er noe meget viktig. Den manglet alle mennesker etter syndefallet. Det var et herlig ektepar til å begynne med i Edens hage, i sin uskyldighetstilstand. Jeg tror faktisk det strålte av både Adam og Eva når de gikk omkring der i hagen. Men så sier jo Paulus i Romerbrevet at alle har syndet og mangler Guds herlighet. Vi mangler en tyngde over livet vårt som bare Gud kan gi oss. Borte fra Gud så ligner vi som agner som flyr av sted med vinden. Da er vi sånne lettvektere, men det blir åndelig tyngde i samme øyeblikk som herlighetens konge får lov til å toge inn i livet vårt. Da får vi del i Guds herlighet. Og han er jo inne på det Paulus i Efeserbrevet. Det er jo et mektig brev vi leser fra. Og allerede i første kapittel i dette brevet så sier han til de troende han skriver til i Efesus da, at det var Guds nådes herlighet som han gav oss i den elskede. Altså i Kristus så har vi fått denne herligheten som vi mistet gjennom syndefallet. Og den herligheten er jo faktisk enda større. Så det er enda herligere. Så vi er ikke bare uskyldige på den måten, men vi er helt rene og helt feilfrie innenfor Gud. Så stor er herligheten vi har fått del i. Og dette var jo Jesus inne på også. Vi ser det tydelig i bønnelivet hans. Vi har jo en bønn av Jesus som er ganske omfattende, som han ber i påsken, etter at han har vært på salen sammen med disiplene og hatt påskemåltid, så kommer han ut i nattemørket, og så ser han opp imot himmelen, og så ber han til sin far. Og så sier han til far i himmelen at den herlighet som du har gitt meg, den har jeg gitt dem, for at de skal være ett. Så denne enheten som vi har kommet inn i som frelste, den er ikke menneskeskapt, men den er et verk av Gud. Vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus. Og det er derfor det er så herlig, fordi det er av Gud. Ja. Og når du snakker om dette her, sitter jeg og tenker på det, for vi prater om at du blir frelst og lagt til menigheten. Du blir del av noe større enn deg selv, og menigheten er en del av noe større enn bare den forsamlingen av mennesker, fordi Gud er der med sin herlighet. Men jeg tenker, ofte kan det bli sånn at man, fordi at man bare melder seg inn som et medlem, altså, eller det er det menneskelige fokuset da, at det ikke er Gud som legger til, at man kan være i en menighet og ikke ha del i den Guds herlighet, Charles. Man kan jo være innfødt i stedet for gjenfødt. Ja. Altså man er vokst opp i et kristent miljø uten at man personlig har fått del i dette. Men vi må jo også da skille mellom den globale Guds menighet og den lokale Guds menighet. Så enhver av oss trenger å være med i en lokal sammenheng hvor det kommer tydelig til uttrykk at du er en som er gått over fra døden til livet. Og det første bevis på det er jo at man lar seg døpe. Man bekjenner den Jesus som man tror på. La oss snakke litt om Guds rike. For det var jo i Israel, og nå er det i menigheten. La oss ta for oss Israel først. Israel var jo i fangenskap i Egypt. De var der i hele 430 år, og de fikk det jo fryktelig etter hvert. Det ble slavekår uten like. Og de sendte nødrop opp til Gud, og han hørte alt sammen. Og han steg ned, og han satte dem fri ved påsketid.
Og så gikk det 7 uker, og så kom de fram til Sinai-fjellet. Og da er det pinsetid. 7 uker etter påske kommer pinse. Da var de fremme ved Sinai, og da går Israel inn i pakten med Herren. De var allerede Guds folk. De var utvalgt av Gud. Men det som skjedde ved Sinai, det var at Gud ble deres konge, og de ble et kongerike for Gud. Og det manifesterte seg ved at Guds herlighet kom i Israels leir. Midt i leiren hvor helligdommen, tabernaklet, ble reist. Der var Guds nærvær til stede. Så forløsningen skjedde ved påsketid. Nærværet av Gud kom ved pinsetid. Så sånn var det med. Da begynte Gud å trone i dette utvalgte folket. Det er derfor vi leser i Gamle Testamentet om han som troner over Israels lovsanger. Men så ser vi utviklingen i Israel. De kom mer og mer bort ifra sin Gud. Og derfor måtte Gud sende dem bort. Og herligheten kom også bort. Det står faktisk i vår Bibel, bortveket er herligheten fra Israel. Det var jo en som ble født i den sammenheng, som het Ikabod, som har betydningen nettopp av dette, at herligheten er bortveket. Og da kom hedningefolkenes tider, og Israel, de opphørte ikke å være Guds utvalgte folk, men Gud tronte ikke lenger iblant dem. Og så kommer Jesus til dem. Han er herlighetens konge. Han toger inn i Jerusalem, men han blir vraket. Og så blir ikke Guds rike opprettet der og da i Israel, enda det var gitt løfter at han skulle gjenreise dette riket for Israel. Isteden så kommer Guds rike til en liten flokk som er samlet på Øvre Salen. Og hva opplever de? Den samme herlighet som kom ved Sinai, kom nå til de 120 på Øvre Salen. Og det skjedde på samme dag, pinsefestens dag. Så Gud har orden i skysakene sine. Det er helt tydelig, altså. Og da ble det orden i rekkene blant de troende også, når herligheten kom. For de var jo spredt for alle vinder da Jesus ble pågrepet i Getsemane. Men det står at de var samlet i én akkord, står det, på pinsefestens dag. Og de holdt urokkelig fast ved apostlenes lære, ved samfunnet, ved brødsbrytelsen og bønnene. Så Gud er ikke uordens Gud, han vil gjerne trone. Og Guds rike er til stede i Guds menighet i dag. Det består ikke i mat og drikke, men det består i rettferdighet, fred og glede i den hellige ånd. Og da, når vi har lagt på en måte fundament ut fra det vi har snakket om nå, da kan vi snakke om menigheten som en åndelig maktfaktor, Charles. Ja, en skikkelig åndelig maktfaktor. Jeg er jo bosatt i Halden, og i den byen så var det en som kom fra Sverige, som het Werner Schibsted. Han skrev mange flotte evangeliske sanger. Og vel den sangen som er mest kjent av han, det er «Vi er et folk, et frigjort folk, som hører Herren til». Og i et av versene i den sangen så skriver Werner Schibsted «Vi er en makt, i Gud en makt, skjønt intet i oss selv. Vi stoler på hva han har sagt, slår leir ved livets elv». Jeg synes det er veldig flott uttrykt at vi er en makt i Gud. Og et nøkkelord til å forstå at vi er virkelig en maktfaktor. Ikke i oss selv, men i Gud. Det er Kolossene 3:3. Husk Kolossebrevet. Det ble skrevet omtrent samtidig med Efeserbrevet. Og i Kolossene 3:3 så sier han «Deres liv er skjult med Kristus i Gud». Vi er i Gud, og Gud er i oss. Det er blitt en hellig forening. Altså det er en enhet til stede, en åndens enhet, som gjør menigheten
til denne åndelige maktfaktoren. Mm. Og nettopp det som du sier, det er i Gud, altså der, det er ikke i det menneskelige vi er en maktfaktor, men i det åndelige, gitt fra det himmelske. Absolutt. Ja. Og da kan, det er spørsmålene da, hvem merker denne maktfaktoren? Kan ufrelste merke det, og hvordan merker de det? Jeg tror de merker den på den måten at de skjønner mer eller mindre at disse kristne har noe som jeg ikke har. Jeg opplevde det faktisk selv. Når jeg var ufrelst, så kom jeg i kontakt med en kristen familie, og jeg merket de hadde noe som jeg ikke hadde. Og det stemmer med boka. Det stemmer med Bibelen. For Jesus, han sier til sin far i sin ypperste prestelige bønn at den enhet som er til stede mellom deg og meg, far, den får nå de del i som jeg ber for. Men ikke bare de jeg ber for, også de som ved deres ord skal komme til tro på meg. Og det er det som har skjedd gjennom historien. Ufrelste mennesker har merket vi kristne har noe som de ikke har. Og det er en tiltrekningskraft. Det er derfor det er viktig at vi blir brennende i vår ånd, at ikke vi er lunkne kristne, for det er ikke noe godt anbefalingsbrev for verden, men at de merker at vi virkelig tror på det vi snakker om. Vi er overbevist om det vi snakker om. Englene igjen, hvordan merker de menighetens maktfaktor? Ja, de merker den sånn som Efeserne 3. kapittel sier, at Guds mangfoldige visdom nå gjennom menigheten skal bli kunngjort for maktene og myndighetene i himmelrommet. For de skjønner ikke fullt ut hva vi har fått del i, men de er nysgjerrige på det vi har fått del i. Det skal vi komme litt nærmere inn på. Men engleverdenen merker at det er noe som heter den levende Guds menighet. Vi står i forbindelse med Gud på en måte som englene ikke gjør. Det er ingen engel som har kalt Gud for far personlig. Nei, de har ikke hatt et sånt forhold til Gud som vi har gjennom barnekåret. Men vi har del i det, og det roper Abba, far, ifra våre hjerter. Det gjør de ikke hos englene. Jeg håper du ble like inspirert som det jeg ble i den første sesjonen nå, når Charles tok oss med gjennom hva vi har i Kristus og hva vi skal være bevisst på. Og dette her skal vi komme mer inn på i neste sesjon nå, som handler om Guds mangefargede visdom. Så la oss begynne å snakke om menigheten som Guds redskap først, Charles. Da må vi ha den bevisstheten. Han bruker jo dette uttrykket nå. Ja. Det står vel en par ganger i dette avsnittet i Efeserbrevet 3 som vi har lest. At nå, sier han, har han åpenbart en hemmelighet for de hellige apostler og profeter i ånden. Og nå kunngjøres Guds mangfoldige visdom gjennom menigheten for maktene og myndighetene. Og nå, det taler om at, se, nå er nådens tid. Altså, det er en spesiell tid vi lever i. Tiden før vår tid, det var lovens tid. Tiden etter vår tid, det blir rikets tid. Men nå er nådens tid, hvor nådekallet går ut. Og han kaller ut en menighet av alle folkeslag, som tar imot kallet ifra han. Og dette følger jo da englene med på. Denne Werner Schibsted, som jeg nevnte, han skrev flere sanger. Han skrev også en sang som er viden kjent. Engler beundrer frelsens vidunder, aldri dens dybder fatte de kan. Altså, englene er nysgjerrige på hva vi har fått del i, som har tatt imot Jesus som Herre og Frelser. De trakter etter å se inn i det, står det i 1. Peters brev.
Og det uttrykket som brukes der på grunnteksten, det betyr egentlig at de står og titter over rekkverket for å få med seg hva som foregår blant oss frelste. Så når vi er på møte og lovsynger Herren og ber til vår Gud, så følger de nøye med, altså. Englene er der på galleriet. De følger med i hva som foregår i Guds menighet. Det er derfor at det er viktig at det skjer med orden og med sømmelighet, så englene virkelig kan fryde seg over dette. For de får altså del i en informasjon, englene i denne tid, som de ikke har hatt greie på før. For hvis de hadde greie på at Jesus, ved å henge på et kors, skulle seire over dem, over disse onde maktene, så hadde de ikke korsfestet herlighetens Herre, står det i 1. Korinterbrev. Altså, de gikk i sin egen felle. De trodde de vant, og så tapte de noe veldig. For Jesus vant en overveldende seier. Og dette følger de med på. Så både de falne engler og de hellige engler følger med på hva som skjer gjennom menigheten, for det er redskapet som Gud bruker i denne tid. Han har ikke noe annet redskap, men vi er lemmer på hans legeme. Det er gjennom oss det skjer. Og da er det viktig vi kjenner identiteten vår. Ja, faktisk med at de får viktig informasjon gjennom menigheten. Ja, de gjør det, for de er ikke allvitende som Gud. De vet en hel masse, men de er slett ikke allvitende, så de får greie på saker og ting gjennom oss, og de reagerer på det. Da kan man vel si at menigheten har fått noe dyrebart som bare menneske, det frelste mennesket har fått, da. Ja, altså vi har innvirkning ikke bare på andre mennesker, men vi har innvirkning på åndeverdenen, for vi er en åndelig maktfaktor i Gud. I Gud er vi sterke. Det er jo nettopp i Efeserbrevet han sier, bli sterke i Herren og i hans veldige kraft. Og tenker jeg, hvordan ser vi ut for åndeverden? En ting er for de ufrelste, men også i åndeverden og innenfor Gud, når vi kommer innenfor ham i bønn nå, Charles. Ja, Guds engler, de fryder seg. Når en synder vender om, så gleder Guds engler seg, sa Jesus. Da er det frydesang i himmelen, blant de hellige engler, de som virkelig tjener Gud. For de følger med når et menneske går over ifra døden til livet. De falne engler derimot, som er djevelens engler, de skjelver når de møter denne åndelige maktfaktor som heter menigheten. For vi er sterke i Herren, og de kan ikke stå seg mot Herren. Og om vi er små i oss selv, så kan vi sammenligne oss med David som gikk imot Goliat. Han gikk ikke imot den filisterkjempen i eget navn, men han gikk imot ham i Herren, herskarenes Guds navn. Og det ble seier, altså. Og det er på den måten vi seirer. Ikke ved at vi blir innbilske over oss selv, og oppblåste over oss selv, men at vi stoler på han som har kalt oss gjennom evangeliet. Og du er inne på noe interessant. Vi snakker om hvordan vi ydmykt kommer inn for Gud nå, for det som vi har gått gjennom nå, og den vissheten som vi får, ikke at vi skal bli stolte i oss selv, men bli trygge og fortrolige når vi kommer inn for Guds trone, og likevel kan vi oppføre oss som noen tiggere. Vi snakker litt om hvordan vi går fram mot Gud i bønnen her, med den vissheten på innsiden. Når vi hører ulike bønner, så får vi jo inntrykk av at visse bønner er en form for overtalelseskunst. At man nesten ber til Gud, vær så snill, liksom. Hør på meg, i hvert fall denne gangen. Men det er ikke på den måten vi kommer fram for Gud når vi er frelst. I ham har vi frimodighet, sier Paulus her i Efeserbrevet. Hva betyr det? Jo, ordet frimodighet, det betyr egentlig si alt. Du kan si alt til Gud. Ikke bare gledene dine, men sorgene dine. Du kan komme med absolutt alle ting.
Og han sier det jo veldig tydelig når han skriver til Filipperne, Paulus. Vær ikke bekymret for noe, men la i alle ting deres bønneemner komme fram for Gud i påkallelse og bønn med takk. Så når vi kommer fram for Gud i denne nådens tid, så kommer vi ikke som tiggere, men vi kommer som barn. Og hvordan kan jeg si det at vi kommer som barn? Jo, han sier videre her i Efeserbrevets 3. kapittel at han må bøye sine knær for Faderen, som er den rette far for alt som kalles barn i himmelen og på jorden. Vi kommer som barn, tillitsfulle barn som går til far. Og når et barn ber sin far, så venter ikke barnet å få skjennepreken. Nei, en møter en god far. Og når du ber om brød, så får du ikke sten av en far. Og sånn er heller ikke Gud. Han er god. Han gir oss gode ting. All god gave, all fullkommen gave kommer ovenifra. Sånn er Gud imot oss. Så vi trenger ikke å komme krypende til Gud som noen tiggere, men vi kan komme som mennesker som har fått oppreisning i Kristus. Vi kan komme som tillitsfulle barn. Man tenker kanskje at man er ydmyk da, når man kommer som en tigger eller en se til meg, arme, syndige menneske. Altså, vi trenger en oppvåkning på dette, en åpenbaring, Charles. Ja. Ja. Når du er frelst, så kommer du ikke som et syndig menneske. Du er en ny skapning. Ja. Og Bibelen er veldig klar på dette området. I Jesu blod så har vi frimodighet til å gå inn i helligdommen. Frimodighet, står det også der i Hebreerbrevet. Altså, vi kan si alt. Vi kan komme løpende som et barn kommer tillitsfullt til far. Og når jeg leser disse versene her i Efeserbrevet, så tenker jeg ofte på en tid jeg bodde på hybel her i Oslo. Jeg bodde en tid med adressen Paulus' plass, oppe på Grünerløkka. Og jeg husker at på den tiden hadde jeg ikke bil, så jeg hadde et møte sammen med en annen forkynner, og han skulle kjøre meg hjem til hybelen da. Ja, bor du da, sa han. Jo, på Paulus' plass. Ja, da får vi ta Damaskusveien da, sa han. Så jeg tenkte ofte på det, jeg bøyer mine knær. Det var det som skjedde på Paulus' plass. Ja. Vi var litt inne på i stad om hvordan englene og demonene ser på et menneske som blir frelst. Hvordan ser de samme, altså engler og djevelens engler, altså demonene, på menigheten, Charles? Ja, jeg nevnte jo det fra Jakobs brev. De skjelver. Ja. De skjelver, for vi er da denne åndelige maktfaktoren. Mm. Og spesielt når vi er i bevegelse for Gud, og Gud får ha oss på den plass han vil ha oss, som sendebud i hans sted. Mm. Altså, vi driver ambassadørvirksomhet. Og det å være ambassadør, det er jo en flott stilling, det. Mm. Så Gud har gitt oss en verdighet i og med frelsen. Vi er hans ambassadører. Vi skal representere han. Og en som gjorde det, det var Paulus. Paulus betyr den lille. Så han var ikke stor på det selv. Men han visste det er en som er stor, som bor i meg. Og derfor var han frimodig på Jesu vegne. Og vi har vært inne på at han virket i Korint, men han virket også i Efesus. Og der hadde han en spesiell opplevelse i Efesus. Da møtte han 7 jødiske åndemanere som brukte Jesu navn. Altså nærmest som et trylleformular for å foreta demonutdrivelse. Og da begynner demonen å tale til disse åndemanerne. Og demonen sier følgende: Jesus kjenner jeg. Og Paulus vet jeg om, men dere, hvem er dere? Altså, disse åndemanerne tilhørte ikke denne åndelige maktfaktoren som er Guds menighet. De hadde ikke Guds ånd i seg, men det merket demonen
Det hadde denne Paulus. Mm. Han var Kristi Jesus tjener. Mm. Og jeg tenker det som sendebud, som ambassadører for Gud i denne tiden. Så altså, ser man på en naturlig ambassadør, så kommer han til et land, representerer det land han kommer fra, og han får alt han trenger av autoritet og makt til å gå ut, så han er bevisst på det. Og jeg tenker, den bevisstheten der, sett fra vi har det himmelske, tenker hvor mange som er bundet av forskjellige ting i vår tid i dag, som trenger å bli satt fri. Men er menigheten bevisst og klar og frimodig på at det åndeverden skjelver for dem som holder disse menneskene fanget når menigheten kommer. Bevisste ambassadører. Mm. Ja. Menneskefrykten fører jo alltid i snare. Mm. Men vi har fått en oppfordring om å øve oss i Guds frykt. Mm. Det er noe ganske annet. Og når vi frykter Gud, da lytter vi til hva han har å si. Og da kommer vi på den plassen han vil ha oss. Og så får vi representere han, og så skjer det noe i åndeverdenen. Mm. Den onde mister bytter. Mennesker blir frelst. Mm. Mennesker blir utfridd. Mennesker opplever Guds kraft i sitt liv. Mm. Ikke fordi vi er store og veldige, men han vi tror på, han er den mektigste av alle. Ja, herlig. Paulus, han var et medlem i funksjonen, det har vi snakket om. Men det var noe han ikke var. Skal vi snakke litt om det? Han var ikke lovløs. Han var ikke under loven. Det hadde han vært tidligere som fariseer. Men i og med frelsen i Kristus så var han under nåden. Og vi har vært inne på tidligere i denne serien at nåden er en gave fra Gud. Av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke av dere selv. Det er Guds gave. Men det er ikke bare en gave. Det er også en makt. Derfor sier Paulus at nåden hersker ved rettferdighet til et evig liv. Så da Jesus var ferdig med sitt verk på jorden, så satte han seg i himmelen. Han ble opphøyet. Og sammen med Jesus ble nåden opphøyet. Så det er nådens trone han nå sitter på. Så nåden skal altså herske i våre liv. Den virker ikke bare frelsende, den virker også oppdragende. Den lærer oss å si nei når vi skal si nei, og ja når vi skal si ja. Eller sagt på en annen måte, som Paulus sier, vi lærer gjennom Guds nåde å fornekte ugudelighet og verdslige lyster, og leve sedelig og rettferdig og gudfryktig i den verden som nå er. Altså, det er nåden som får skikk på oss mennesker. Og det er en side ved nåden som kanskje ikke mange tenker på. Man tenker bare på denne tilgivende siden. Og Paulus, han ble jo angrepet litt, for han forkynte så mye nåde. Men det var Guds sanne nåde han forkynte. Det var ingen billig nåde, men det var Guds sanne nåde. Og han sier jo at skal vi fortsette i synden for at nåden skal bli enda større? Slett ikke, sier han. Den forteller oss, vi er egentlig ferdig med synden. Nå er det nåden som skal herske, og ikke lenger synden som skal herske i vårt liv. Så forkynner vi Guds sanne nåde på en rett måte, så skjer dette. For det er en viktig del å ta med når vi snakker om at vi lever i nådens tid. At det er ikke som blir syndenes tillatelse, det er syndenes tilgivelse og en opptuktelse. Snakker jo Paulus om at nåden opptukter oss. Ja, det er ikke en frihet for kjødet, men det er en frihet slik at Guds ånd får lov til å få overtaket i vårt liv og frembringe en herlig fruktklasse som heter åndens frukt. Nå har vi snakket i disse fire programmene så langt om menigheten i den nåværende tidsalder. Men helt til slutt nå skal vi snakke om menigheten i den kommende tidsalder etter dette. Jeg vil se din herlighet og din herlighet. Jeg vil se din herlighet åpenbar.
Jeg vil se din herlighet og din herlighet. Jeg vil se din herlighet åpenbart. Jeg vil se mannen ifra Nazaret, syndere og tolv. Jeg vil se din herlighet åpenbart. Jeg vil se din herlighet, din herlighet. Jeg vil se din herlighet åpenbart. Jeg vil se menigheten i den kommende tidsalder, Charles. La oss først snakke om hvordan menigheten fremstilles i den alderen. Vi skal fremstilles i herlighet. Altså, nå har herligheten kommet til oss. Han styrker oss hver dag med sin herlighetskraft i vårt indre menneske. Men om herligheten er i oss i dag, så er ikke vi i herligheten ennå. Men det kommer en dag da vi skal forlate denne jord, og vi skal hentes til himmelen.
Og måten vi skal hentes på, det er gjennom en bortrykkelse. Jesus stiger ned fra sin himmelske trone til lufthimmelen og kaller oss opp dit, og så skal vi alltid være sammen med Herren. Og det første da Jesus gjør når han fører oss inn i den himmelske verden, det er å fremstille oss der hjemme, uten flekk eller rynke eller noe slikt. Altså, vi er så skjønne som vi bare kan være der hjemme i himmelen. Da har vi nådd målet, kan vi si. Og da er menighetens tid, nådens tid, over i og med denne bortrykkelse. Hva med den erfaringen menigheten har fått under nådens tid? Da har vi erfart Guds mangfoldige nåde. Han bruker et interessant uttrykk, Peter, i 1. Peter 4,10. Gode husholdere over Guds mangfoldige nåde, sier han. Og det ordet mangfoldige der i 1. Peter 4,10, det er det samme ordet som mangfoldige i Efeserne 3,10. Guds mangfoldige visdom kunngjøres nå for maktene og myndighetene. Det ordet betyr egentlig mangefarget eller variert. Så vi kan si det sånn at Guds menighet er Guds fyrverkeri hver eneste dag. Altså, her i Norge er vi mest vant med at fyrverkeri blir brukt på nyttårsaften. Men det er et Guds fyrverkeri for åndeverdenen hver eneste dag. Og slik er livet med Gud. Det er mangefarget. Det er ikke grått og kjedelig, men det er mangfoldig, livet med Gud. Hver dag er det adgang til ny nåde hos Gud. Tenk på det. Du slipper å leve på morgendagens velsignelse. Du kan få ny velsignelse i dag. For Herren er en mester i å gjøre alle ting nye. Så han kommer ikke med repriser fra morgendagen. Herren er ikke sånn. Det er noe nytt, noe friskt, noe levende for i dag. For Herren ser oss hele tiden. Vi ser han først når vi er bortrykket. For når vi er bortrykket, så har vi fått del i enda en nåde som vi ikke har erfart på denne jord. Den nåde dere skal få del i ved Jesu Kristi åpenbarelse, sier apostelen Peter. Så det å bli bortrykket, det er ingen fortjenstemedalje. Nei, det er Guds store nåde. Så livet med Gud begynner med nåde, fortsetter med nåde, og det ender med nåde. Så vi kommer inn i den evige verden. Alt av bare nåde. Jeg likte det eksempelet ditt med at vi er som et fyrverkeri. Så er da spørsmålet, hvor stor kraft har vi i det fyrverkeriet? Er det et fargerikt, eksploderende og nydelig fyrverkeri man ser? Nå er det vel billige fyrverkeri å få tak i, som ikke gir så mange farger, og som er så flott å se på. Men hvis du bruker en del penger på det, så kan det bli ganske gedigent. Ikke sant? Og jeg tror at vi kan være noe for våre medmennesker, hvis Herren får lov til å antenne oss. Ja. Så ikke bare vi er levende i ånden, men brennende i ånden. I den kommende tidsalder, når vi snakket om også menigheten, men den enkeltperson i menigheten, hva skjer med den? Det enkelte medlem, ja. Vi fremstilles i samlet flokk i himmelen, men vi bedømmes også enkeltvis i himmelen. Vi får lønn for trofasthet her på jord. Ja. Så Herren, han har sett oss hele tiden, og når vi ser han sånn som han er, så vil han dele ut kroner og kranser, og gjennom det gi oss ulike oppgaver for den kommende tidsalder. Derfor er det ikke likegyldig hvordan vi kommer inn gjennom perleporten. Det er noen som blir vanskelig frelst, sier vår Bibel, men det er noen som får en rikelig inngang i Jesu Kristi evige rike. Og det kan bli full lønn, og med full lønn så kan det bli full ære og pris til Herren. For det er hensikten med lønnen. Det er
Ikke at vi skal stå i beundringens lys, men at vi skal beundre vår Herre og Frelser. Mm. Og da kommer vi til å si til han at alt det vi har gjort, det har du utrettet for oss. Mm. Og da kan man si at det vi gjør som menighet, en ting er om man kommer helt på slutten inn, altså blir frelst, sånn som røveren på korset, ikke sant? Men blir du frelst kanskje som barn, som ungdom, eller voksen alder, hva du har gjort med livet ditt her, det teller i den kommende tidsalder. Absolutt, ja. Så det er ikke åpenbart ennå, Elisabeth, hva vi skal bli. Nei. Men vi skal få greie på den dag, hva vi skal gjøre i den kommende tidsalder, for det slutter ikke her. Bibelen taler om dette liv og det som kommer. Men vi kan vel finne, Bibelen sier noe om hvordan menigheten skal være i den kommende tidsalder? Vi skal være med i administrasjonen. Vi skal administrere denne jord. For vi skal ikke bare borttrykkes til himmelen, vi skal åpenbares med Kristus fra himmelen. Når Kristus, vårt liv, åpenbares, da skal vi åpenbares med ham i herlighet. Og hele skaperverket lengter faktisk etter den dagen. Skapningen venter og lengter etter at Guds barn skal åpenbares, står det i Romerbrevet 8. For de ufrelste og skaperverket for øvrig vet ikke fullt ut hva vi har fått del i, men det skal åpenbares for dem en dag. Og da skal det forgjengelighetens bånd som nå ligger over hele skaperverket, som gjør at det visner og dør ute i naturen når høsten kommer, og så begynner det å gro igjen og spire når våren kommer. Det skjer forandring. Og det skal skje en stor forandring når Jesus kommer tilbake for å herske på denne jord, og da skal vi herske sammen med ham. Vi skal jo alltid være sammen med Jesus. Vi har da levd i nådens tidsutholdning, så når da dette skjer, så er det et husholdningsskifte. Da kommer et husholdningsskifte, og han nevner det ganske tidlig i Efeserbrevet, om en husholdning i tidenes fylde, sier apostelen, og samle alt til ett i Kristus, både det som er i himmelen og det som er på jorden. Så da blir det et nytt forhold mellom himmelen og jorden. Og jeg tror det var dette Jesus antydet når han sa til Nathanael, han ble jo så begeistret for Jesus. Rabbi, du er Guds sønn, du er Israels konge. Og da sier Jesus til Nathanael, dere skal få se det som er større enn dette. Dere skal se himmelen åpnet, og Guds engler stige opp og ned over menneskesønnen. Det kommer til å skje i tusenårsriket, i den kommende tidsalder. Vi venter på en kommende tidsalder. Komme ditt rike, har Jesus lært oss å be. Og da ber vi om at denne kommende tidsalderen skal komme. Vi er kommet til veis ende i denne serien, Charles. Men vi har noen minutter igjen, og jeg har så lyst til å be deg om å be for menigheten og den enkelte som ser på nå. For jeg tenker, vi har noe herlig som venter oss der fremme. Men vi i denne nådens tidsutholdning som vi er nå, så må vi fullt innta det han har for oss, sånn at vi kan leve ut det Bibelen sier at vi skal som menighet. Så vil du ta oss med inn i bønnen på det for slutten, Charles? Far i himmelen, vi bøyer oss for deg. Vi tilber deg og ærer deg for den store frelse du har ordnet for oss i Kristus. Og vi ber om at skjell skal falle fra menneskers øyne, så de virkelig får se hvor stor og herlig frelsen er, og gripe tak i det de eier ved troen på deg. Herre, vi ber om at det skal fungere for flere som har fulgt dette programmet, at det skal bli en åndelig funksjon, at de får se at de er sterke i deg, Herre, og i din veldige kraft. La skjell falle fra øynene, så de virkelig får se dette, og gå inn i dette, og være med å tjene deg på en rik og herlig måte. Det ber vi inderlig om, i Jesu navn. Amen. Amen.
Charles Hansen, tusen takk for at du har tatt med oss gjennom denne serien her. Og jeg vil si, vi har jo hatt mange flotte serier med deg. Og jeg kan si til deg som sitter der hjemme at dette kan du se, vi går inn på våre websider, men kanskje enda bedre er det, for dette her vises jo også på Ordet og Israel sin webside, for du er jo reisende forkynner til daglig i Ordet og Israel, så der kan man gå inn og få dine serier, Charles. Så gå inn på websiden du ser på skjermen nå, og få med deg tidligere serier. Og gjerne, hvis du vil ha de foregående programmene i denne serien også. Må Guds ord, som har blitt undervist og forkynt deg gjennom dette og foregående programmer, virkelig vokse og gå gjennom deg og gjøre noe nytt med deg i denne tiden. Gud velsigne deg.